Nå er neste spekjonal i gang, og det er gutter 11-12 år her som er i gang nå. Der får vi se om det var Julhansen her fra Engelholm som leder nå inn i svingen. Nå er tett fullt av kokkepakker, sikkert Max Nordmark her. Og videre så er det da klipsyklisten Håvard Svartstad som ligger da på ytteren her på 30-plassen. Og så har vi en sanningssyklist her. Og det er Jon Dennis Johansen som ligger da på den forholdet ved 4.-plassen. Og så kommer mossesyklisten Even. Vi fortsatt her inn i siden. Og det er denne passeringen. Det var kompakker ytteren der. Det var Max Nordmark som ligger. Og der kommer jo fortsatt Håvard Svartstad. Og så er det mossesyklisten 30-plassen der.